God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkedal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med enda en episode hvor vi har med de løkkeboksene som dere selvfølgelig digger. Og her tror jeg kommer en ekstremt spennende, en ekstremt artig video, så da kjører vi på. Alright, så da er vi in game, og her har jeg masse løkkeboks som er på rad her. De er very lucky, de er veldig, veldig heldige. Så sjansen for å få noe veldig bra i de blokkene her er veldig stor. De her er normal, så vil si at det er 50-50 å få noe bra eller noe dårlig. Det er det like stor sjanse for å få. Og så har vi unlucky blocks, og de er da veldig stor sjanse på å få noe som er skikkelig uheldig. Ok, så jeg tenker vi skal ta og gå... Vi skal starte med normal. Kan vi ta oss og gjøre det, så skal vi se hva vi får. Ok, så da tar vi nummer 1, og her får vi... Oi, masse egg i alle dager, og noen 20 diamanter. Å fy flate, jeg ble jo bedre med rik på den her også. Så der, i alle fall, det var en løkkeblokk. Så nummer 2 da, der har vi masse griser og en stor... villager på toppen. Skal vi se, hvis jeg tar og puncher bare en gris, får jeg til det. Nei, men står faktisk sånn her da. Det er mye år da. Ok. Ja, men det var artig. Litt som en sånn villager-gris totem. Helt og slett. Og der, her får vi masse stone. Her får vi masse verktøy. Kanskje hvis jeg tar og drar på den grisen her da. Hva skjer da? Der da. Ok, så da blir det sånn da. Ok, i alle fall, kjempeartig. Hvor masse fikk jeg han her da? Fikk 3 stykker her. Åh, fy flate. Ok, da tar vi den her. Well, there is a problem. Ok, det kommer ingenting fra luft da. Jeg er super, for det skal komme noe sånn skikkelig uforventet og eksplodere meg. Der også. Oi. Heroes, axe and pickaxe. Og her får vi kjempe mye. Åh, fy flate, skje på øksa da. Det var kjempebra. Ok, men da tar vi bare og legger back alt det her. Nå har vi den inventoren her full nå, og da tar vi den her. Her har vi Hero Villager, kan vi få 12 diamanter. Åh, fy flate, da kan vi få... Åh, vi kan jo få sånn kjempebra armor av dere her. Da. Tenk deg å ha laget en survival-serie med løkkeblokks da. Tenk deg hvor fett det har vært. Den her også. Oi, i alle lager. Åh, fy flate. Her må vi overleve. Åh, fy steip. Hvor fitt i katta. Her må vi ha svært. Au. Au. Hva er det her for noe ghosty horseman? Ok, du skal ikke få til å overleve. Jo, i alle dager, hva som skjer? Ok, jeg må bare ta stikk av. Jeg må stikk av. Snakkes og kompis, snakkes da. Ha det vekk. Vi tar det her. Han flyger over, du. Ok, vi kjører på. Åh, nei! Ja. Nå dør vi jo uansett da, for den der var veldig uheldig. Nå skulle nesten tro det her var i en undervannsbåt, men nei da, vi kommer oss ikke ut, for det her er jo selvfølgelig obsidian. Skal vi se om vi klarer å bryte oss ut da, før det skjer noe da. Klarer ikke det, vet du. Gjør ikke det. Nei, vi dør nå. Ja. Ja, vi død der. Får se her da, her gjør jeg ned torturkammeret. Ok, vi kjører på. Vi tar den her også. Her får vi, oi, masse gull. Så fett. Og her får vi, oi, her får vi Lucky Sword. Med null i løkk. Ok. Så hva skjer hvis jeg tar nå en løkkeblokk med den her? Hva skal jeg gjøre sånn da? TNT, ja! Ok. Men en TNT skulle jeg ikke ha. Hvor fett. Skal vi se, kan jeg prøve å ta det? Kan jeg bare prøve? Kom hit da, kompis. Jeg må ha på meg armoren mitt. Sånn, da er vi gira. Følg meg da. Oi, følg meg da. Nå er vi gira. Nå er vi gira. Vi tar den. Kom hit da. Nei, kom hit da. Der ja. Begynner å brenne. Kom da. Kom ned. Vi fikk den her. Kom igjen, kompis. Ha ned. Kom igjen da. Nei, slutt å være tett da. Der ja. Nå kan vi ta den her også. Kom hit da. Kom igjen nå. Ta den ut. Der da, sånn, før jeg dør, og i alle mine dager, hva i svarteste, ah, der så ikke hvor du spyttet, eller? Sånn, der, au, oi, lightning også, og nå dør vi igjen, der tok vi igjen, nei, men vi døde uansett, vi gjorde det, vi brent til det der, nei, det skjedde der da, lightning på treet, nå begynner å brenne, her begynner jeg å brenne, vi mistet alle sammen, nei, her er tingene. Oi, den her hadde jo kjempebra, og bua var jo knallbra den også. Men i alle fall, vi tar bare hivet alt sammen, og så kjører vi på. Det kom seriøst en TNT. Ok, jeg tenker da at nå sparer vi det beste til slutt. Vi sparer de som er veldig heldige, de som har størst sjanse for å da få gode ting. Jeg sparer til slutt, og da tar vi en løkke nå. Så da får vi en, her får vi...
en helt vanlig pinne. Ok, så det var ikke så veldig, den der var ikke så bra. Her får vi... Ja, her eksploderer det. Se her da. Ok, men det stopper i alle fall ikke oss. Prøv å ta den der, og da i... Ok, lava ja. Lava ja. Skal jeg liksom klare å svømme opp fra her, eller? Svømme av gårde. Nei. Nei, vet du, de her... Det er mulighetene her på å dø, det er jo helt sinnssykt. Å, fy flate. Tortur på stengse. Å, en creeper! Nei, nei! Å, det er en sånn skikkelig sånn mega-creeper, jeg skulle ikke si. Sånn. Han her kan eksplodere altså, fra radiusen til han der. Det der er bare når en... Hvis en creeper blir truffet av lynet, så får du en sånn skikkelig sånn supercharge creeper. Jeg skal vise deg hva han gjør, hvis han bare kommer inn nå. Kom hit da. Kom hit da. Kom da. Kom da, creeper. Kom da, kom da, kom da, kom da. Jeg tør egentlig ikke å være den jern. Se der da, han tar ekstremt, ekstremt masse. Det er helt sykt på hvor ekstremt masse den creeperen her tar også. Ok, men da ser vi på, vi har noen flere unlucky blocks igjen. Skal vi ta i alle fall og se på hva vi får der. Her får vi en rose. Romantic rose. Ok. Kan jeg spise den eller sånn? Det kan jeg ikke. Jeg får det der, jeg får poppy. Ok, ingenting spesielt. A wishing wheel, maybe you should throw in a coin. Og det her er sikkert en coin. Hva får jeg da? Gjør death wish. Åh, fy flotte. Vet du? Det her, de her løkkeboksene, de ødelegger seriøst absolutt alt av det jeg har. Ja, men det er artig, det er superartig. Men det er ikke svært igjen. Ja, for noen syke greier, ass. Alright, da tar vi neste sisten, og der får vi enda en sånn her, og da tar vi sisten med i full last. Vi får... Nei. Er dette en zombie? Dette er en vanlig zombie der, kan du få den til å brenne, kanskje? Vi må få til zombie der å brenne. Hva er en zombie der skal brenne? Sånn, der, der, oi, du har jo, ja, i alle lager da, sånn. Vi må få, nei, ikke, jeg skal ikke brenne, jeg skal ikke brenne. Kom her, zombie, du vil ikke gang ta meg, tror du. Alright, men se her da, da har vi i alle fall tatt alle normale løkkebuksene, og så har vi tatt alle den som er unnløkke, og det ser jo ut som en krigszone, for å si det. Rett ut. Da, i alle fall, tar vi den som er very lucky, og starter nummer 1. Her får vi masse paintings, ok. Nummer 2 får vi masse enderpearls og eye of ender. Oh! I alle lager. Her får vi, hva får vi her da? Lucky potion. Hva får jeg av lucky potion da? Nei! Nei! Så stille! Hvor kult! Vi fikk en hest! Vi fikk en, vi fikk seg en hest, jo! Jeg har løkk minus 100 her, ja. Ok. Åh, hva er det for noe? Hva kommer det ut av frøken her? Det begynner å regne. Det begynner å regne. Det var skyldet som var her før av. Det var det. Det er sånn en slime. Masse sverd. Det var ikke sverd. Det var lurelig. Det var... Det er farlig greier det, altså. Åh, masse mobs. Masse... Og spiders. Masse mobs og masse spiders. Ok, vi må dra testen vår. Nei! Jeg glemte selvfølgelig at det går ikke, vet du. Men da har vi masse mobs, og vi har masse spiders, og det vil vi jo selvfølgelig ikke ha. Ok, men da kjører vi på med enda igjen, og her får vi... Ok, nok en gang så får vi fyrverkeri. Her får vi masse mineraler. Supermasse. En gang til. Får vi en beacon. Ah, så kult. Her får vi... Åh, vi får redstone og masse greier. Fy flate hvor mye vi får. Vi får jo ekstremt masse. Her får vi ikke plass til alt sammen heller. Masse armor til hest. Så får vi gull. Og så får vi... Åh, for et sverd! Kjempebra! Hva står det her da? Heroes... Åh, se på svaret der da. Se på svaret der da. OP! Og masse andre godsaker. Golden apple bakka. Der ja. Skal vi se hvor fort vi klarer å ta ut den creeperen her. Jeg er sikker på ett eller to slag. To slag tok det. Og vi fikk også 4 gunpowder. Det er helt sykt altså, det er helt sykt. Men i alle fall... Kjempeartig, utrolig. Det er helt utrolig på hvor artig det er å holde på å leke seg med Lucky Blocks. Skal vi se, nå skal jeg bare ta og hive ut alt det jeg har i inventoryet her nå. Sånn. Går jeg i game mode. Og som dere sikkert ser, så har det jo blitt forvandlet seg til en krigszone her nå. Det har det, det var masse fett i normale, eller i Very Lucky Blocks. Så det er kjempekult. Jeg lurer egentlig litt på hvordan det er å spille med modden ellers. Kanskje den bare ligger spredt rundt omkring det Lucky Blocks'a. Jeg er litt usikker.
Men i alle fall, hvis du likte videoen, så ta gjerne og så legger jeg en tommel opp, gjerne, og kommenter, ta gjerne og abonner, så får du ha en riktig fin dag videre. Ta gjerne og følg meg på Instagram, Snapchat og Facebook. Du finner linkene i beskrivelsen, så gjør det litt enklere for deg å komme deg dit. Så ta gjerne og gjør det. Så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video. Ok, takk skal du ha.